I kveld så åpner altså Klosterskogen travbane med årets første kjøring, og det er V65-omgangen vi skal snakke om. Hvordan ser du på det på forhånd? I et par litt vriende løp, og dersom favorittene svikter her, så litt sånn spillmessig interessant. Ikke de største stjernene på plass, men vi får se om ikke det kan være litt innbringende i stedet. Vi skal se på noen av avdelingene. Vi begynner med den første avdelingen. Et lite felt, Only Be Kind to Me, står i første spor her. Hva tenker du om opplegget da? Nei, jeg tenker at hun kan velge litt grann. Både en Only Be Kind to Me og seks Donato Frøsell er raske ut, og Donato Frøsell er mest betrodd per nå, men Only Be Kind to Me satt i rygg på supervinner sist, fikk luka til slutt, men kunne ikke ta seg forbi supervinner. Han er ikke med i dette løpet, og formen på Only Be Kind to Me er god. Dersom hun velger å slippe teten og sitte i rygg, så er det siste indre, og med en hest i form da, så kan det bli spennende opp mot mål, så Only Be Kind to Me er min favoritt foran da sexy Donato Frøsell. Ok, V65s tredje avdeling, der står Cash Coming Up på startstreken. Han har radet opp nå, fått stolpe i raden. Nå er det Klosterskogen han skal prøve seg rundt, og hva tenker du om det? Nei, Klosterskogen takler han fint, det har han klart tidligere. Han har jo utviklet seg enormt den siste tiden, Cash Coming Up. Her ser vi løpet sist. Legger merke til at han er litt vanskelig kjørt ned oppløpet her, men det går fort, og det må vi ha litt i bakhånd. Han vil mye, men han har ikke helt farten med seg. Åsbjørn Tengsareid stør han på en bra måte, og jeg tror at det skal være litt lettere å vinne dagens løp for Cash Coming Up, og da kan han legge på til sin sjette strake seier. Mye betrodd, men jeg synes han er riktig favoritt. Litt markert på 75%, akkurat sånn som det er nå. Det kan selvfølgelig endre seg utover kvelden. Er det litt for stor favoritt? Det kan jo spekuleres litt i det. De to siste løpene han har gått, så har han slått over i galopp etter målpassering og vært litt vanskelig å kjøre ned oppløpet. Så alt kan skje. 75,7% nå, kanskje litt mye. Den som jeg ser som hardest imot er nummer 10, Mika BR, som står på 20 meter tillegg, men der lå de litt lavt. De vil nok kanskje ha et løp i kroppen, det er jo årsdeby da for Mika BR. Så med tanke på at de ligger litt lavt og vil ha løp i hesten, så holder jeg Cash Coming Up for å ha en veldig god sjanse i dette løpet her. Melas æresløp som skal kjøres, og det er kaldblodshester på startstreken. Åsvin SK er en hest i form. Har du blitt imponert av det den har gjort til det siste? Ja, det har jeg. Nå dro han jo på seg 100 000 kroner sist på Åby. Dette er bilder fra gangen før på Bjerke. Sitter i tet her og forsvarer seg veldig godt mot Helmin Scott og Vivar som kommer ut i banen. Står på strålene. Åsvin SK er i veldig, veldig fin utvikling og form for tiden. Nå står han i bakspor. Det var visst nok bevist for å lære hesten å gå derfra også, så han lå litt lavt på forhånd Knut Arne Ødegård med tanke på forutsetningene her spormessig. Og da er løpet ganske åpent om ikke han skulle vinne, så et løp man typisk strør på litt grann. Her fire Spilodina er kanskje den som man tenker er nærmest, men ellers er det et åpent felt. Hvem går seirene ut av Asbjørn Melas æresløp? Det får vi svar på i kveld. V65-omgangen den begynner klokken 18.45, mens vi er her tilbake klokken 17.45.